El Condor Pasa. Vi begynner på tredje strengen, pekefinger på andre bånd. Lange finger på andre strengen, tredje bånd. Holder begge to klar. Tar pekefingeren over til andre strengen, slipper langefingeren, på igjen med langefingeren. Vi tar det en gang til. Og så ny streng, første bånd, tredje bånd, femte bånd, 2, 3. Skal vi opp til 10. bånd med ringefingeren. 8. bånd der, pekefinger, og over til ny streng, andre strengen, 10. bånd med ringefingeren. 2, 3. Og der gjør vi altså en frem og tilbake en ekstra gang. 2, 3. Nå går vi videre. De gjentar den tonen vi landet på der, og går til 8. bånd, pekefingeren. Tar den med oss ned til 6. bånd, og over til ny streng, tredje strengen nå, med lange fingre på 7. bånd. Vi tar det her igjen. 2, 3. Dobbelt. 2, 3. 2, 3. Holder de der to der, og gjentar de to siste tonene. 2, 3. Og så er det fra begynnelsen igjen. 1 og 2 og 3 og 4 og 1, 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. En gang til. 2, 3. 10. bånd. 2, 3. 2, 3. 2, 3. Så kommer andre delen, og nå går vi fra 7. bånd der. Tar den fingeren med oss opp til 10. bånd, over på den strengen der, og til og med den der. Sånn at vi har ytterste leddet på langefingeren, kan ta begge disse to tonene her. For nå går vi direkte fra den, holder pekefingeren på båndet under. Vi gjør det en gang til. 10., 10., 9, 10, 10. Og da går vi altså ned til 9. båndet 3 ganger. En gang til. 1, 2, 3. Nå må vi strekke litt grann. Lillefingeren opp til 13. bånd. Og da skal vi ned igjen til 10. bånd, men nå tar vi med pekefingeren der, så de slipper å strekke så langt. Nå skal vi ned til 8. Så vi tar det der en gang til. Tar vi det foran her også. To, 3. 2, 3. Og det høres ut som glade jul. Gjentar. 2, 3. 2, 3. Glade jul. 2, 3. Og det som vi gjorde der, det gjorde vi også på slutten av første del. 2, 3. Vi tar hele andre delen en gang til. 10. bånd, andre strengen, lange finger. Over til første strengen, pekefinger klar på sin tone. 3 ganger ned til den. 2, 3. Strekk. Lillefinger, 13. bånd. Pekefinger 10. og pekefinger 8. 2, 3. Glade jul. 2, 3. Jenter. Så er det vers igjen.
2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. To, tre. Det var det.